Ja, god dag, og god kveld, og tirsdagstivoli igjen. Og vi må jo rippe opp i det, Jannicke, at det er det siste programmet i denne serien her. Ja, det er nok til. Ja, ikke se så glad ut. Men det gjorde jeg da ikke. Nei, det gjorde jeg ikke. Nei da, men det går flere tog. I hvert fall så kan det hende at det finnes flere jernbanelinjer. Så i det hele tatt, bare takker vi foreløpig for alle som har skrevet brev, og til alle som har skrevet brev og sånn. For eksempel er det en melding fra Ramnes, hvor Ivar Skau forteller at han ønsker seg reise-TV. Sort hvitt, SV betyr vel, det er ikke noe politisk, eller sort hvitt antallet, eller farge. Til ene har han da en gammel Singer håndsvermsymaskin, cirka 1930. Det er vel ikke prisen, men det er vel årstallet. Og en Copal 8 mm filmfremviser, ulyd. Altså uten lyd, ja. Og det er flere meldinger, er ikke det? Ja. Jo da, det er det, vet du. Kjellrune Lillegård fra Brøstadbotten har skrevet inn, og hun har en trekksele til hun i størrelse før. Til henne? Til hun, ja. Til hun, ja. Oh, ja. Sånn voff, voff. Voff? Ja, jeg regner med at den sier det. Ja. Og hun har også en gitar. Og det hun ønsker å bytte i, det er et par trekkseler størrelse 45. Jaha, så hun har vokst, altså. Ja. Ja, eller hun har fått en ny hund. Fått en ny hund, ja. Ja. Det er mange der som tenker det, at hun skal gjerne ha hatt en ny hund, liksom. Skal vi fortelle nå at til alle som har lyst til å ringe inn i løpet av denne snøve timen som vi skal holde på, så er telefonnummeret, Jannicke, du må hjelpe meg. Jeg må vel det. Mm. 46 99 90 og retningsnummer da 02. Ja, ja. Og om man nå ikke kom frem med telefon, så kan man skrive til oss, og det skal vi ta opp igjen i slutten av programmet. Det er en slags forvokst, nær sagt, 9-time dette her, for vi skal holde på fra 9 til 10 da. Ja, og så må det jo være anledning til å si at ringer noen, så tar vi gjerne imot på telefonen her. Hallo, det er Tirsdags Tivoli. Hallo, ja. Ja? Ja, det er Otta Larsen fra Strømmen. Ja, fint. God dag, ja. Ja, fint. Strømmen, det er ikke noe elektrisk, det er Strømmen du mener? Ja da, det ja. Er det. Det ja. Er like utenfor Lillestrøm. Ja. Akershus? Ja, det er det. Ja, bare så vet jeg, ja. Ja da. Ja. Da kan vi vel gå opp denne løypa med hva du velger plater fra. Vi har veldig få plater i dag, for vi liksom skal håpe bare til ni. Jo. Til ti, mener jeg. Vil du ha fra ti i skuddet, eller vil du ha fra den som er en, mellom en og åtte? Jeg tar mellom en og åtte, ja. Ja. Da kan vi si et nummer. Fire. Fire, ja? Ja. Ja, det ble gammelt potet med rømmer, det. Ja, vel. Ja. Det synes jeg er bra, det. Ja. Vi er på hjemmebane her, skal jeg tro. I hvert fall noen av oss. Ja, Ottar Larsen, du har antydet hva du vil. Ja, det var forrige uke. Jeg har en gammel folkemottager radio. Ja, det er radio, det er ikke sånn... Ja, fra 1938. Det er ikke det vi kalte jordmor før tiden, nei? Det er det vel, ja. På folkemunnet så heter den faktisk jordmor, ja. Ja, jord. Ære være den stand der. Ja da. Ja, den har hjulpet mange frem i verden. Den ble også... Skjult for tyskere under krigen. Jeg sto på et lokale på arena. Sier vi det, du? Ja, er du derfra? Den er nå like god, men jeg må jo ha en litt spesiell antenne da, for å høre den. Ja. Dette var Tandberg, var det ikke det? Jo, nei, det er Radionett. Radionett er det, ja. Eller var? Radionett, folkemottager, og inni så står det et stempel. Det er altså pris, kroner 85, står det. Og så er det avgift, kroner 1. Ja, det var sånn der stempelavgift. Ja, det var stempelavgift, ja, kroner 1. Ja. 1938, eller 38, sa det en gang, ja. Er, kjøpt, ja. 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 Og da ble den kjøpt brukt, og han ga 50 kroner på, for den. Hvem gjorde det, sa du? Det var min far som kjøpte den. Jaha. For en av. Ja. Og han ga, kjøpt den brukt, og ga 50 kroner for den. Mm. Den sto på et loft under krigen. Ja, nei, den sto på... faktisk han leverte den inn, så han sto på et lokale på arena, sammen med da alle andre lovlydige borgere som leverte inn sin radio da. Folk leverte ryggsekker og radioer. Ja, ja da, og vi fant den igjen i 45, og den låt like godt. Ja, og da sa han helt andre ting enn den kunne ha sagt under krigen, skal jeg anta. Ja, det gjorde han. Ja, tror jeg. Det var rart å få igjen radioen. Ja, vi hadde ikke noe tro på han, han hadde stått der i, var jo 4 år da, jeg tror han leverte den inn i 41. Ja. Ja, så det er jo litt historie min, og det er jo litt sårt hvis det man skulle kvitte seg med, da, for å si det sånn, men det er jo
helt andre ting jeg nå, litt mer moderne, jeg hadde tenkt å bytte i. Ja? En symaskin. Symaskin? Ja. Er det til deg, eller? Det er til min kone, ja. Ja. Det er litt tungvint med bare nål og tråd nå, vet du. Ja. Nei, hun ønsker seg en elektrisk symaskin, da. Ja. Må den være veldig fin, liksom? Vel, han bør i hvert fall være som går, så vi slipper sveiven. Ja, det er helt sikkert. Ja. Det er veldig dumt å sitte med en elektrisk symaskin og liksom sveive på den. Ja, det er, det er litt skammelig, ja. Ja. Hva skal hun sy for noe? Om å ha sikksakk, sier hun. Ja, sa hun det. Hva heter kona i forresten? Venke Larsen. Ja, hei Venke. Jeg hører deg nok. Ja, det kom i døra. Ja. Hun vil ha sikksakk, ja. Ja. Og det gjaldt symaskinen. Ja da. Ja du, da vet vi det. Ja. Mm. Så vi får håpe det blir litt respons da. Da skal vi bare si til eventuelle andre som hører på at hvis noen har lyst på den radioen, og det må jeg si, dette var spennende altså. Ja, her går. Da, jeg kan bare, hvis ingen riktig vet hvordan denne her ser ut, så går skalaen rundt på denne her. Og det er bare mellombølge og langbølge. Der. Skalaen går rundt? Ja. Du mener at det er sånn bueskala liksom? Ja, det er det. Ja. Det er en rund skive som går rundt, og så er da pilen, den står rolig. Det er en metalltråd. Det, sier du det? Ja, og så slår den på med en liten sånn knapp bak. Jeg skal prøve å... Du hørte den lille... Ja, ja, da. Ja, det hørte jeg. Men jeg hørte ikke det mer, altså, nei. Store nettopp, de er omtrentlig 15 centimeter høye, de pærene som sitter bak her. Ja. Får man dem i dag? Ja, det gjør den, og jeg prøvde den nå for 8 dager siden, og det glødet de alle sammen. Yes, så flott, ja. Det gjør de jo, særlig før jul overalt, må jeg si. Ja, Ottar Larsen, da har vi fortalt til alle, som sagt, at de som vil ha lyst på radioen, de kan, de må til gjengjeld gjerne ha en symaskin. Ja, det er nok ønskelig, ja. Ja, med sikksakk. Ja. Sånn at Venke Larsen får, de får, noen sy, gardiner, får sy i sikksakk. Ja. Ja. Noen gjør det med bil, de kjører liksom bil i sikksakk. Ja, de styrer, det var akkurat det da. Vil ikke rippe opp i det nå da. Nei, vi får ikke gjøre det. Ja. Du, kan du tenke deg å hoppe ut i et spørsmål som kan innbringe deg 3 lodd? Ja, det går bra. Var det ikke 3? Jo. Ja, det ligger 3 nå. Kjører du det? Ja da, jeg tar sjansen. Du gjør det. Jeg har ikke så mye å tape. Nei, det kan du si. Nei, 3 lån, det er jo mye å tape, det er vel. Hvis du vinner 450.000. Ja, det skal du se. Det gjelder et navn, Emil Jannings, som levde fra 1886 til 1950. Spørsmålet er, hvem var han? Var han tysk skuespiller? Var han fransk politiker? Eller var han den egentlige Emil Lønneberge? Det siste var han ikke, men Jannik, det høres noe tysk ut, så jeg satser på det første. Ja, bra. Ottar Larsen? Ja. Fint. Husker du filmen Den blå engel? Ja, med Marlene Dietrich. Å ja, nå må du snakke tydelig at... Ja, Marlene Dietrich, ja? Ja. Som sang liksom Ich bin von Kopf bis Fuß. Ja. Og Liebe Eingestelt var veldig sterk inn. Han var den professoren som da lot seg forlede til å dra med henne og hennes sirkus eller varieté, eller hva det var for noe. Ja, visst. Ja, visst. Det var en tilleggsopplysning som ikke jeg visste, nei. Nei? Det er så vidt jeg husker den selv. Ja. Ja, jeg var ikke født en gang, men kan jo være sånn husker den da. Nei, jeg tror ikke jeg heller. Jo, jeg var det. Å, ja vel. Men jeg hadde ikke lov å komme på kino. Nei, nei. Ja, riktig. Blå engel, blant annet, ja. Og mye annet. Da er det bare å si til deg og andre at nå kommer nemlig potetvisa med Vømmøl. Her kommer den. Ha det godt. Ja, tusen takk. Hvordan? Visa og poteten er en utmerket sak, enten det nå er ubakt eller nybakt, eller pomfritsen heter alt det der. Ja, vi har fått en melding. Du har en der. Ja da. Anne-Mai Tysland har ringt inn nå i kveld, og hun er fra Oslo. Og det hun har, det er en stor hollandsk krukke. Og så ønsker hun seg en bok, og den heter Småens aftenbønn. Sier du det? Ja, jeg sier det. Ja, riktig. Det står så her. Ja. Mm-hmm. Og så er det da Hans Petter Kristiansen i Grimstad, som har en Cutty Shark, det er vel da en reklame for et eller annet som er mineralvann, skal han ta, flaskeskute eller omvendt, og ønsker seg 12-strengers gitar. Da vet vi også det.
Vi har fotograf i studioaften her fra Arbeideravisen i Trondheim. Hurra for alle aviser og alle journalister. Vi får en telefon oppi. God kveld. Hallo. Ja, hallo, ja. Hva heter du? Jeg er Camilla. Ja, heter du noe mer? Camilla Mess. Jaha. Som ringer fra? Trysil. Ja, flott. Ja, jeg er brennsikker på at du vil ha en plate fra Ti i skuddet. Ja. Ja. Hører du på Ti i skuddet forresten? Ja, av og til så. Ja, nå får du i hvert fall et skudd. Det kommer her. Ja. Mm. Ja? Ja, ikke så dårlig det. Ikke så dårlig den der? Nei, det var en femmer. En femmer. Ja. Og da blir det Freedom med Venn. Med hvem da? Med hvem? Med hvem, ja. Akkurat. Ja. Jeg tror det var trøndersk, vet du. Akkurat. Da vet vi det. Camilla, hallo, ja. Hallo. Fortell oss hva du ønsker og sånn. Jo, jeg ønsker meg en sånn porselendokke. De er veldig inne nå, som det heter. Mange som vil ha det. Ja. Ja. Hvorfor det? Jo, fordi at jeg synes det er så fint å ha det, liksom. Ja. Hvor skal han stå ned, da, liksom? Hva? Hvor skal han stå hen? Jeg tenkte at den kunne... I sånne, at jeg har sånne puter i sofaen, da tenkte jeg å ha den mellom der, for at det er litt så koselig ut, da. Den sitter liksom mellom. Oppi sofaen? Ja. Ja, men da kan jo folk knuse den, da, når de sitter i sofaen. Nei, den syns, da, vet du. Ja, så de ser at det er en dukke der, altså, ja. Ja. Ja, fint. Noen kan begynne å snakke med, liksom. Ja, fint. Skal vi se hvordan det er sånne dukker, da? Er de malt? Jo, det er i hvert fall malt i øynene, og så har jeg malt munnen på dem og sånn, da. Ja. Nå har jeg fått formet munnen på dem, og så har jeg formet øynene, da, men så har de malt dem. For at, så har de sånn der hestehår, tror jeg, hestelig hår. Åh! Oh. Hestehår? Hestehår, eller vanlig hår. Ja. Har de klær på? Hva? Klær? Ja. Naken? Nei, det er ikke naken. Jeg tror de har klær. Ja, det må de ha. Ja. Ellers så ser det jo rart ut. Ja? Ja. Ja, du har klær på seg, ja. Ja. Eller skal ha helst. Ja. Ja. Hvorfor er du i Trysil, da? Du bor jo egentlig ikke der, tror jeg. Jo, jeg bor der, ja. Gjør du det? Ja, ja. Har du bodd der hele tiden? Jo, jeg bodde der før jeg var født. Ja, det er jo da det meste av tiden. Ja. Det er fint det, Camilla. Skal vi se. Men hva har du i bytte mot en sånn dukke, da? Jo, jeg har sånn bilde, sånn treramme, og så er det sånn due inni. En? Due, eller en hva heter det for noe jeg nå? Og orrhane. En orrhane? Ja. Av skjell, da. Hva? En orrhane av skjell. Orrhane av skjell? Ja. Det var sjeldent, vil jeg si. Ja. Sier du det? Ja. Det er sånn bilde som er bygd opp av sånne skjell, altså. Ja. Og det viser en orrhane. Ja. Ja. Nei, så fint da. Er det svært? Er det mye? Ja, er det i hvert fall ganske langt, og så er det litt sånn kort der imellom, sånn, og så er det langt der igjen. At det er langt der igjen? Ja, det er langt på siden da, men det er kort på... På høyden? Nei, ja, det er kort nede. Nedover? Ja, da er det langt, men på liksom... Er det langt nedover? Ja. Men det er ikke så langt bortover? Ja. Eller det er i hvert fall noen par halvmeter eller noe sånt. Jaha. Jeg vet ikke akkurat hva jeg skal si. Nei, men altså jeg mener, ser denne orrhanen dum ut hvis den er lengst tvers over liksom? Hva? Skal du sette den opp, men skal det være lengst oppover, nedover eller bortover? Det er lengst nedover. Lengst nedover, ja. Ja. Ja, da vet vi det. Fint. Det er 60 meter, nei, 60. Nei, får du gi deg. Hva er det for? 50 meter. 50 meter? Ja. Og centimeter, ja. 60 centimeter. Ja, men det er fint. Ja. Og den dukken, den vil du gjerne ha. Ja. I bytte for det. Ja. Hyggelig det. Skal vi se, tør du prøve deg på å vinne tre lodd? Ja, kan det godt det. Ja, kan det? Ja. Ja, siden du først snakker om lengder og høyder og bredder og alt det der, kan du få et spørsmål som gjelder, kan du noe engelsk da? Hva? Kan du noe engelsk? Ja, jeg kan litt grann det. Ja. Er det noe som hjelper deg der? Er det noen... Sitter du helt alene, eller? Jo, broren min har lyst på... Jeg vet ikke. Broren min, han sa han skulle hjelpe meg litt, Anne. Sa han det? Ja. Ja, hva heter han da? Mikael. Ja, hvor gammel er han da? Ja, han er 13 år. Ja, det er flott.
Ja, Mikael, da kan han hjelpe deg. Ja. Fordi nå får du et spørsmål som dreier seg om lengdemål. De har et engelsk lengdemål som heter inch. Ja. Ja. Nå kan Mikael begynne å tenke opp i hodet sitt og sånn. Er inch lenger enn en meter, eller er det ikke? Ja eller nei? Nei. Ja, nei, nå hadde Mikael rett, ja. Hvis du vinner 450 000, så må du dele med Mikael, altså. Ja, da. Ja, fint, for det ble det nemlig. Ja. Og da er det like før Wham går løs med Freedom. Ja. Ha det bra. Gi dem og føy dem, siden vi har så kort sendtid i dag. Ja, vi kan fortelle at Jon Pettersen i Gressvik, det er vel da ikke så forferdelig støyt unna Fredrikstad, skal jeg tro, har 12 bind av Johan Falkberger og ønsker dybdemåler for båt. Det var litt av en overgang, vil jeg si. Ja. Så er det Annie Krog fra Mjøndalen. Hun har hjemmevevd stoff til jakke og til vest, henholdsvis 2,7 meter og 2,6 meter. Og det hun ønsker seg, det er en bunad fra Finnmark eller fra Buskerud, og størrelsen må være 38 eller en 40 størrelse. Ja. God kveld, det er Tirsdags Tivoli. Ja, god kveld. Ja, fint. Hvem snakker du med? Det er Gunstein Larsen fra Oslo. Ja, fint. Ja. Ja, da kaster vi oss ut i dette med plater og alt der. Hvilken rekke vil du ha fra? I dag er det... vi skal spille en plate etterpå. Ja. Ja, vil du ha fra 10 skudde, eller vil du ha fra 1 til 8, som vi kaller det i dag? Ja, jeg tar 2, jeg. Jaha. Det blir noe som heter Blåveispiken, Kurt Foss og Redabø. Ja. Tekst av Arne Påskeåsen. Uh-huh. Ja, jeg håper det er godt deg. Ja, det er. Om ikke for deg, så kanskje for andre i hvert fall. Akkurat. Fint. Yes, man. Yes. Ja. Du har og ønsker. Jeg har en salutkanon. Har du det? Ja. En som jeg lager selv. Jaha. Ja. Er den i metall? Den er i vanlig jern. Ja, det er metall, ja. Ja, og den er, ja, den er 450 millimeter lang. Åhå. 20 millimeter boring. Du, verden. Og så står den på lavett. På lavett, ja. Ja, det er virkelig. Sånn kopi av de gamle kanonene våre. Ja, det høres statlig ut. Ja, riktig. Ikke statlig, men statlig. Ja. Ja. Og den kan brukes? Den kan brukes. Jeg har prøvd den selv, og på deg... Og ble truffet? Nei. Nei. Jeg bruker ikke skarpt. Nei. Hvordan liksom lader du den? Er det... Lader den med svartgrøtt. Ja. Og litt avispapir, så da smelter det bra. Ja. Jeg skremte i hvert fall hele jobben ut på gata. Hvilken jobb var det? Det var et mekanisk verste. De skulle være vant med litt ståhøy der. Ja. Du, ja, det må jo være artig å ha, ja, ved festlige anledninger. Sånn, ja, sånn nyttårsafter og... Nyttårsaften, ja. Sånne ting. Mm. Den kan du tenke deg også å bytte bort. Den kan jeg jo tenke meg å bytte bort. Ja. Mot? Mot at noen skaffer meg den første LP av Kirsti Sparbo spilte inn. Åja. Sier du det? Hvorfor det? Jo. Ikke fordi jeg forstår godt at du er glad i Kirsti Sparbo, men liksom, er det spesielle forhold? Ja, for jeg har nesten alle LP'en hennes. Ja. Men vi mangler den. Jaha. Og den ønsker vi oss. Oss? Det er flere, altså. Det er du og din... kone. Ja. Vet du hva den het? Jeg tror den bare het Kirsti Sparbo. Ja. Ja, riktig. Ja, ja vel. Men er det vanskelig å få tak i den da? Den er ikke salg, kanskje? Den er ikke salg. Jeg har hørt og prøvd å få tak i mellom plateselskapet. Ja. Som en jobber i, men uten resultat. Mm. Det var vanskelig. Det var vanskelig, ja. Ja. Så nå går du denne veien her. Hvis jeg ikke klarer, så tenkte jeg det, at hvis jeg ikke klarer lørdagssirkus, så da, nei, tirsdagstivoli. Ja. Og da var det vel
Ikke noen andre muligheter. Nei. Ok, Gunnstein, hvis noen har den første LP-en av Kirsti og ikke har brukt den opp helt. Ja. Hvis Kirsti ikke er helt utbrukt liksom platemessig på den der. Ja. Så kan de kanskje da tenke seg å få en salutkanon. Jeg synes det var sterkt og grovt og flott det der. Altså. Veldig morsomt. Ja, riktig. Ja. Så vi jo bare håpe. Ja, det røper jo en veldig fin hyllest til Kirsti Sparbo dette. Riktig. Vil jeg si. Vi er glad for det. Ja. Kan du ta et spørsmål? Ja, vi får prøve på det. Ja. Det er vel kanskje ikke så veldig vanskelig, men det er ikke så veldig lett, eller? Det er, du skal svare ja eller nei på følgende. Er lakmus en grønnaktig rotte? Ja eller nei? Nei. Det er riktig. Neida. Det er ikke det. Det er sånn som forvandles av et eller annet du har det opp i og sånn. Du bruker det som... Det er et fargestoff. Det er det. Ja. Da vet vi det. Ja. Ja. Grattis. Du fikk da tre lån. Tusen takk. Ja. Og så er det jo bare å si at da kommer Kurt Foss og Reidar Bø. Ja. Med Blåveispiken. Ok, ha det. Akk ja, sånn. Det var noe det. Det er melding her. Hege Synnøve Rudolfsen fra Årnes har ringt inn. Hun har danseskøyter, størrelse 37, med kalosjer, og ønsker seg Lykkebarna, bok nummer 1 og 2. Ja, så kan vi fortelle at Svein Velde i Steinkjær har hundekløv og trekksele, og ønsker seg kanadiske truger. Det er sånne kjempelange, sånne rotting-truger liksom. Vet du ikke det? Jo. Ja. Ah, ja. Hva er det for? Ja. Ok. Ja. God kveld, det er Tirsdagstivoli. Hallo. Ja, hei. Hvem er du da? Heidi Ødegård. Ja, fint. Hei. Det er Janneke og Gunnar som sitter her. Du ringer fra? Zoom. Zoom. Very soon, som heter. Ja. Har du det bra? Ja da. Ja. Hvor gammel er du? 14. Å ja, da er du. Det høres ut som du var 7, men du er 14 altså. Ja. Heidi, du kan kanskje fortelle om du vil ha noe fra 10 skuddet her etterpå. Ja, det ville jeg. Ja, skjønte vel det. Eller kunne tenkt meg det. Det gjør ingenting. Nå skyter vi. Oi, bedre og bedre. Nå ble det en otter, og da tar vi Huey Lewis and the News, som ligger på tredjeplass på lista vår, med If This Is It. Nei, men se det, ja. Eller hør det. Fint da. Var det ordentlig, Heidi? Ja da. Ja. Janne, men nå kan du fortelle oss om hva du ringer oss for, liksom. Ja, jeg ønsker en tamremajorstav. Gjør du det, ja? Ja. Betyr det at du er med i korps, eller? Ja. Ja. Hva heter det, da? Sånes skolekorps. Jaha. Og der er du tamburmajor? Ja. Uten stav? Nei, jeg har stav. Du har stav? Men jeg ønsker å ha en egen. Din egen, ja? Ja. Du gjør vel lånestav, som heter? Ja, det er korpset som jeg ønsker å ha en egen, da. Ja. Hvor stor er en sånn stav, vet du det? Ja, den jeg vil ha cirka 1 meter, ja. Aha. Ja. Hva er en lagetall? Er det 3? Ja, jeg tror det. Ja. Er det viktig at den liksom er tung, eller ikke for tung, liksom? Ikke for tung. I hvert fall ikke for tung, nei. Så du kan svirre på den. Det er veldig flott å se, altså. Ja. Ja. Er du flink? Nei, jeg vet ikke. Nei. Ja. Og det går i retning av 17. mai, eller til og med til jul, omtrent, kanskje. 17. mai. 17. mai, ja. Ja. Mm. Ja, du, og du har da til gjengjeld noe å gi bort. Fotoapparat og Walkman. En delene. Fotoapparat? Eller Walkman. Eller Walkman. Ja. Mm. Ja, du er jo Walkgirl, du som går foran. Men Walkman, ja, eller fotoapparat. Hva slags apparat er det da? Er det en... Det er Kodak. Kodak. Ja. Ja. Mm-hmm. Hvilket merke da, eller liksom hvilken type? Står det på det? Instamatic 104, står det. Ja, det gjør vel. Fint det. Ja, sånn. Vi håper det kan gå bra, det. Det håper vi jo. Den der
staven er, må jo gå ut for at det er noen som liksom ikke lenger driver og svirrer på de stavene, som kanskje har lyst til å gi dem bort til deg. Mm. Hadde vært fint. Da vet de at de ringer inn nå og sier at de har det der, og at, eller så skriver de inn etterpå. Mm. Fint. Tør du ta et spørsmål fra oss? Ja. Ja. Bare finne et spørsmål. ja. Du reiser til London. Ja, hvis du reiser til London, ja, og du feirer jula der for eksempel, ikke sant? Ja. Så spør du i politellet, så spør du, hva heter julenissen her i England, spør du? Ja. Og da er spørsmålet, heter han Christopher Clever, Santa Claus eller Holy Christopher? Det er i midten. Det er i midten? Ja. Ja, Santa Claus. Ja. Hurra, bravo. Jeg håper å si god jul. Fint. Da kan vi bare fortelle deg at vi får høre det som var Huey Lewis, var ikke det da? Jo. Ja. Ha det godt. Ha det. Fint. I og en halv, og han ønsker seg en basketball i skinn. Ja. Fint. Torbjørn Løken i Lunner har trygg motor, 6,5 huk, det er hestekreft, kraft, tror jeg, til treskeverk, er det vel, ja, akkurat. Kan også brukes til kappsag og lignende sånn, og sånn. Ønsker båt eller båtmotor. Båten bør helst da være en robåt. Ja, god kveld. Det er tirsdags, Tivoli. Ja, god kveld. Ja. Vi snakker med nå... Nå snakker vi med Per Spødervold. Som ringer fra... Som ringer fra Vikesø i Rogaland. Ja, fint. Hyggelig å høre fra Rogaland. Ja. Ja. Ja, du, vi må jo plukke en plate da, liksom. Ja. Tek en i for 10 skudd. Gjør du det, ja? Ja, vel. Da må vi smelle til igjen. Ja. Lykkeligvis er geværet ladd. Og her er skiva, og der smalt det. Ja, se det, ja. Det ble jo bare en treer, det, Gunnar. Men da kommer i hvert fall George Michael med Careless Whisper. Han ligger på 8. plass. Ja. Han har jo vært borti før. Og hvem har ikke vært det, liksom? Ja, Per Spødervold. Ja. Fortell oss nå litt om hva du tenker på. Ja, jeg ønsker meg gamle julehefter, nummer 91 Stumperud. Eldre L 1950. Gjør du det, ja? Ja, jeg har alle heftene fra 2050 til nå. Til nå? Ja. Ja, julehefte altså. Samlesak. Ja. Hvor går den serien? Den går den igjen, eller hvor er det? Det er i Norsk Ukeblad. Ja, det er det vel. Fikk vi nevnt begge. Ukebladet. I hvert fall de to. Ja. Jaha. Og så gis du ut et julehefte da. Ja, hvert år. Og du har alle. Fra 1950. Men det jeg ønsker meg altså fra, i hvert fall fra 1946, tror jeg det har kommet julehefte. Ja. Hva er det med Stumperud som gjør at du synes det er artig å samle på den? Nei, jeg liker Stumperud helt fra jeg var liten. Ja. Fra jeg var 3 år. Har du vært i det militære? Ja, det har jeg vært. Ja. Minnet det litt om liksom, situasjonene? Ja, det minnes litt. Ja. Ok, hvis noen har, altså, da vet du hvor langt tilbake den serien går med juleheftene? Jeg har fallet opp på universitetsbiblioteket, der går de tilbake til 1946. Ohoi, ja. Vil du da liksom ha en hel sånn samleserie, eller vil du, kan du ta... Ja, det er greit. Tilfeldige julehefter. For noen tilfeldigvis. Ja, riktig. Det er sikkert noen som har liggende, det der. Hva har du til gjengjeld? Ja, jeg har en biltøvsuger. Hva? En biltøvsuger. Bilstøvsuger? Ja, en Philips biltøvsuger. Ja, som suger opp bilen. Ja, du går inn i setet og sånn, ja. Ja, det plukker opp støvene. Ja. Det er jo veldig fint. Det er batteridrevet dette her, eller går det på bilbatteriet? Hva? Den går på bilbatteriet. Ja, det er riktig, ja. Så du kobler den inn i sigaretttenneren, eller? Sigaretttenneren, ja. Jaha! Ja, men det var jo greit. Ja. Da vet vi dette. Skal vi så spørre deg i lovens navn om du tør våge deg på et spørsmål? Ja, det våger jeg. Du våger det? Ja. Ja. Ja, skal vi prøve å finne et vanskelighet? Må ha vanskelighet. Neida, vi skal ikke gjøre det.
Nei, hvilket av følgende verk er skrevet av Shakespeare? Var det et dukkehjem, Faderen eller Henrik den åttende? Henrik den åttende. Ja, det var det. Nå sukker Janneke, for hun har bare tre lodd igjen etterpå. Ja, ja, men det hjelper det. Nei, vi har noen flere på lomma her. Fint. Da vet vi dette. Ja. Og så er det bare å smelle til med If This Is It, var det ikke det? Ja, den spilte vi i sted. Ja, riktig. Ja, så nå kommer George Michael. Nå kommer George Michael, ja. Det var på tide. Ok, ha det godt. Ha det. Fint. Hei. Med? Hva sa du? Med innhold? Ja, med innhold, ja. Med 12 glass, det er vel egentlig en sånn punchebolle, tenker jeg. Ja. Ja. Den er jo lettere å få skute ned i, men det blir jo ikke det samme. Nei, gjør ikke det. Nei, ja, det er jo festlig. Har du sånne glass som henger på kanten av den? Nei, det er ikke det, dessverre. Nei. Men det er i hvert fall i samme... De hører til. Ja. Ja. Nei, det er jo festlig det, å lage en stor punchebolle. Eller, ja. Det behøver jo ikke være alkohol heller. Nei, da. Men jeg har ikke råd til å servere så mange, så jeg må se om det. Olsen i Moss. Bravo. Der kan man se. Ikke alt er utsolgt. Ja, det var det jo, for det var et privat dette her. Liksom. Jeg tror nok det. Ja, man antar det. Skal vi så antyde at Per Magnus Thoresen i Grimstad har... Nei, det var sterkt. Han har 400 sølvmynter. Bare tenker på... Det er ikke tredje sølvdaler, altså det er 400 sølvmynter, norske og utenlandske. Og nordisk kriminalkrøniker fra 1973 og 1976. Og ønsker datamaskin. Hva gjør man ikke for en datamaskin i våre dager? Helt sant og sikkert. Ja, god kveld. Ja, hallo. Ja. Morgen. Morgen. Det er Inger Åse Teien. Ja, fint. Det er Tønsberg som ringer. Nei, men så hyggelig da. Ja. Vestføl, ja. Ja. Ja, du, skal vi da spørre deg om platevalg og sånn? Fra hvilken bunke, som det heter? Da tar vi tre, vi tenker. Tre? Ja. Det blir Alf Kranner, det. Ja. Nei, det gjør det ikke. Jo, det gjør det, ja. Det blir Alf Kranner som skal synge nemlig Adrians hus. Ja, det var koselig. Ja. Han er jo på omtrent på dine kanter, han. Bortimot Arendal, i hvert fall. Ja. Eller noe der. Kanskje Risø, vi vet ikke. Gode steder i alle fall. Og så forteller du oss hva du har på hjertet. Ja, jeg har et sånt massasjeapparat. På hjertet? Ja. Ja. Ja, det er jo der det helst bør være. Har du det? Ja. Ja. Hva bruker du det til da? Jo, massere med. Det er sånn stort som står på gulvet. Med sånn på gulvet? Gulv? På stativ, liksom? Ja, så har du sånn rem, da, som du kan flytte på og massere deg hvor du hen vil den. Åh, ja vel! Det er ikke sånn vibrator, den slags, men altså, det er sånn virkelig med sånn, som du ser bilder av fra institutter og sånn, altså. Ja, riktig. Ja. Men må du da liksom stå på tærne og bøye deg, sånn, for å få... Neida, du kan bare flytte den på foten, eller... Hvor du vil massere den, på foten, eller på ben, eller ryggen, eller nakken. Ja, hvordan gjør du det da? Liksom, da løfter du opp og ned? Hva? Du flytter det på den remma. Ja, hvordan gjør du det da? Er det bevegelig sånn, ja? Ja. Jaha. Flytt den akkurat som du selv vil. Ja. Og nå er du så ven og vakker at nå vil du ikke ha den lenger. Ja. Ja. Fått noen andre til å massere meg da. Ja, er det sånn, ja. Ja, ok. Så hva vil du da til en del ha? Et dobbelt sengeteppe. Sånn hjemmehekla. Hjemmehekket? Dobbelt sengetepp, ja. Ja, så nå er det aktuelt. Ja. I stedet for... Vi lar konklusjonene være her. Ja. Fint det. Du kan ikke hekle selv da, du vil gjerne. Nei, det har jeg ikke tålmodighet til. Nei, det var ikke det. Kan vi spørre hva du jobber med, sånn? Jeg er kokke. Er du det, da? Ja. På sånn storkjøkken? Ja, riktig. Hva heter det da? Ikke så langt unna her. Nei. Er det klubben, mener du? Nei, det er Fossnes. Jaha. Ja, så du kan koke? Ja. Håper vi. Håper hvertfall. Ja, og da har man ikke tid til å drive og hekle sengetepper, nei. Det kan være enig i. Ja. Men du, at hvis noen nå da har et dobbelt sengeteppe, med dobbelt menneske sånn 1,60-1,80-2 meter, ja, minst. Ja, stort som mulig, i hvert fall, for det er det to seng vi har. Har det det? Ja.
Er det uvenner? Nei. Nei. God plass. God plass, ja. Kan vi komme gjester, liksom? Ja. Og som da gjerne vil ha ditt massasjeapparat, ja. Så vet de det. Og da kan de ringe hit, så i den grad de rekker det nå frem til klokka 10. Telefonen er 46 99 90. Åh. Eller så får de skrive inn til oss. Det skal vi ta opp senere. Ja. Da vil vi spørre om du tør ta et spørsmål. Ja. Ja. Hvorfor ikke? Ja. Spørsmålet er, hva het Iran før 1935? Heter Sudan, Abyssinia eller Persia? Da var ikke jeg født engang, jeg. Nei, det er jeg helt sikker på. Du kan ha hørt om det. Ta det første, da. Ja. Da gjør du det. Ja. Greit. For det var gærent. Ja. Ja. Det er Persia. Sudan er liksom da i Afrika. Fint. Mm-hmm. Da får du ha det bra, og så kommer musikken. Takk for det. God jul. Hei, samme. Ha det. Adrians hus har savnet sine gjester. Alle forsvant. Ja, fint. Da kan de ordne det, og til orientering, de som ellers reagerer på positivt på det vi har nevnt her nå, de må bare skrive inn. Skal vi nevne den adressen? Ja, det kan vi gjøre. Tirsdagstivoli, P2, NRK 0340, Oslo 3. Ja, ja, og så kan vi også fortelle da at Yngve Kjørkevik i Romsdalen, Tornes i Romsdalen, har rock i god stand, cirka 50 år gammel. Det er da rocken, og ønsker måneskinslampe. Det er populært, tydeligvis. Vi er romantikere alle sammen. Det er tirsdagstivoli, så vidt det er. Hallo? Hei. Hei. Det er Haga fra Bergen. Ja, det er? Det er Gunnar Haga. Ja, Gunnar Haga? Ja. Åh. Fra Søreidgren. Nå hadde jeg følelsen av å ha sånn ekkovirkning her. Ja, visst. Ja. Fint. Søreidgren. Ja. Hvor ligger det i forhold til Bergen? Midt i mellom Bergen og Flesland. Jaha. Så er det vi kjører forbi når du er på vei til og fra, ja. Ja, ja. Og har alt for liten tid til fly og alt sånt. Ja. Ja, ja, Gunnar Haga. Vi ber deg om å plukke en... eller nevne en platemulighet i den bunke, de to bunkene vi har. Ja, nummer 6. Nummer 6, ja. Ja. Det blir da Steinar Ofsdal, vår store og gode fløytist og alt det der, og dansegal omtrent, på skjermen i hvert fall, som skal spille Arnardos Rømba helt sånn på tappen. Ja. Det var nå det. Nå vil vi gjerne kaste oss ut i din problemstilling. Ja. Ja. Du ønsker å ha. Jeg har en gammel bil. En Ford 1929. Har du det, ja? En A-modell. Men til den har jeg et defekt. Altså, jeg mangler et topplokk. Det jeg har et defekt. På bilen? Ja. Jaha. Ja, nettopp. Alle som ikke vet hva dette er, de er ikke interessant engang, fordi at det er jo bare de som har et topplokk som kan vite om dette her, da. Det er klart. Ja. Du, altså A-Forden, A-serien, ja. Kom den etter T-Fordene? Ja, jeg tror han gjorde det. Jeg er ikke helt sikker. Nei. Men det får vi vel greie. Ja, hvordan ser den ut, den bilen? Begynner den å bli litt sånn strømlinja, eller? Nei, nei. Nei. Den er også firkantet. Veldig oppreist, ja. Ja, ja. Ja. To dørs. Ja. Fire seter. Det topplokket, det er skippet den lokket oppå hele sylinderen, ja. Oppå, ja. Det er oppå motoren, mener jeg. Ja, ja. Ja. Hvor mange sylindre er det? Er det fire? Det er fire, ja. Mm. Rekkemotor og sånn. Ja. Skikkelig. Skikkelig, ja, visst. Tung og god. Ja, det tror jeg nok, ja. Ja. Og den er kjørbar hvis du har det topplokket. Hvis jeg får nytt topplokk, ja. Mm. Også, hvis noen har da et topplokk, hvis noen sitter på topplokket, altså, si, ja. Så kan du tilby til gjengjeld? Ja, for eksempel en skjæring.
Det er altså en sak til å henge gryte i over, eller på en gru, eller inn i en stor peis. Jaha, som et takker på? Ja, ja, riktig. Som, ja. Nesten som en sag. Ja. Ja, i smieren da. I smieren. Ja, fint. Den er gammel. Den er gammel og god. Ja. Nå skal du høre det at Jannicke sitter og sparker meg på et eller annet sted på kroppen her, for å fortelle at hun har noe svar her, så. Ja, du har fått inn et par svar, skjønner du. Det første er til han Per Spødervold fra Vikeså, som ønsket seg julehefte av 91 Stumperud, eldre enn 1957. Og Vegard Harstad fra Lena, han har julen 1956. Ja, ja, fint. Og så er det til Inger Åse Teien i Tønsberg, som har massasjeapparat, og vi gjerne vil kvitte seg med det, og skulle ha sengeteppe. Og sengeteppe, det har Marit Aamodt, Stokke, og hun tar gjerne imot massasjeapparatet. Ja. Du, det er visst nok flere svar på, eller det er flere svar på massasjeapparatet, ja. Så vet vi det. Det er utrolig hvor interessert folk er i det, da. Det skulle jo bare mangle opp, bare sikkert. Et spørsmål til deg da, Gunnar Haga. Ja. Med, som ønsker topplokk og har skjæring. Ja. Tør du våge deg på et spørsmål? Men, er det et problem? Ja, ja. Ja. Du går på en restaurant og ser på spisekartet at de serverer brissel. Da er det et spørsmål. Er det et annet ord for nyreragu, del av låret eller en kjertel? Hallo? Del av låret. Akkurat. Men det var feil. Det var feil. Ja. Det er så herlig når folk tar feil. Sånn er det med våre sadistiske tendenser. Nei, du, det er en kjertel som sitter da bak, ja, inni brøstet på både mennesker og dyr. Ja, men vi bruker bare den fra dyra da, liksom. Ja. Lam og fra kalv. Nydelig. Alright. Takk skal du ha. Da bare sier Jannicke og jeg på vegne av oss. Takk for oss gjennom denne serien her. Sant, Jannicke? Jo da, det gjør vi. Han antyder god jul og alt sånt. Ha det godt. Sikkert. Så det er ikke noe problem, som de sier oppe her. Nei. Og så har jeg en elektrisk hårrullemaskin. Ikke maskin, men sånn, ja, sånn som man setter hårruller oppi, og så setter de håret, så er det... Ja. Er det permanent på et øyeblikk? Ikke vårruller, men hårruller, ja. Ja, hårruller, ja. Ja, sa jeg ikke det? Ja, jo, jo, ikke det. Det var det jeg spør. Ja, visst. Jeg synes jeg sa det. Ja, ja. Nei, jeg er så veldig glad i vårruller. Ja, vel. Ja, det blir noe helt annet. Det blir noe fryktelig kliss når man skal ha det på håret, ja. Ja, ser du det? Jo. Er det sånn som du lader opp, liksom, eller de varmer seg opp? Ja, det er elektrisk, ja. Setter de i disse her, det er noen sånne stativer, da, på disse rullene. Ja. Må du jordes, liksom, eller? Det greier seg med strøm. Ja, med strøm, ja. Hva? Ja. Hvis det blir kortslutning, hva skjer da? Det har jeg ikke foreløpig. Jeg har ikke merket det foreløpig. Men det kan... Nei, du har ikke merket det foreløpig. Nei, men du tar ingen sjanser, så det kan du gi fra deg. Ja. Det er i hvert fall, det er 21 ruller pluss... Hva? Det er 21 ruller. Det er jo en for hvert hårstrå, omtrent, ja. Nesten, pluss 10 ekstra ruller. Og den er 100%. Jeg har nesten ikke brukt den. Hvorfor er det ekstra ruller? Er det tilfellet de andre... Nei, fordi da kan du sette de på mens de andre er i håret. Ja, hvor setter du dem da? Da setter man tilbake igjen i de stativene som er... Åja, du kan drive og skifte, ja. Jeg er sikker på det at damene som hører dette her, de vet hva det dreier seg om. Ja, ja, de vet det, men jeg, stakkars tullebok, jeg skjønner ingenting. Men da blir man fin altså på håret. Ja, da blir man fin på håret på et... Ja, da har du noe mer? Ja, så har jeg en trekkunnsele. På? Til hvis man skal ut og kjøre med hunder og sånn, da. Ja, det skulle jo helst, ja. Ja, det er jo en sånn ting som... Er det noe med en stor hund, eller? Ja, helst det. Det er ikke, vi hadde en dame som hadde sånn... Ja, jeg har brukt den på sjeferhund, da. Ja, ja, da er jeg skikkelig... Ja, så det er en sånn som har dratt et enspann. Mhm. Som vi sier da. Mm. Vi har en dame her i kveld som fikk en regulerbar byste. Ja. Og det var noe helt annet. Ja, ja, ja. Det blir litt annerledes da. Men selen, den er altså da... Den er sånn at den setter den på hunden, og så kobler man til sleen da. Mm. Et enstand. Det er ikke noe elektrisk, nei. Nei, ikke det. Nei. Nei.
Ja, jeg har hørt et rykte om at du hadde pulk også, sa du det? Ja, jeg har det. Mm. Men den går vel ikke. Den tror jeg ikke kan gå under ikke? Samme... Ikke under samme byttemålet, da, for å si det sånn. Nei, så den er utenfor, ja. Ja, men det har jeg. Ja. Så hvis det er noen som har det brukbart å bytte med den, så er det greit. Mm. Men jeg synes at det var veldig fint alt det du nevnte der, som, bare for å få et elektrisk gårdhjern, liksom. Ja. Ja. Som du da ikke skal bruke i håret. Nei. Nei, men du, jeg synes det var artig dette her. Ja. Mm. Tør du prøve deg på spørsmål? Ja, gjør det da. Ja, selvfølgelig. Ja. Vi kan ikke gå forbi det. Mm. Ja, hva skal jeg spørre om da? Det er ikke da så veldig vanskelig da. Nei. Hva var det for noe lyd i bakgrunnen? Jeg er så sliten, så jeg er sikkert litt, sånn, litt utenfor da, for å si det sånn. Hvem er det? Hva? At du er det? Ja, jeg er sikkert litt utenfor, for at jeg jobbet hele dag. Jeg vasket hele huset om trend i dag. Til jul? Ja, og jeg begynner tidlig, vet du. Ja, ja det, men er ikke det litt tidlig å... Nei, du må ta det liksom sånn pøen på neste uke kommer bakingen. Ja, ja. Og så må du vaske opp etter bakingen. Ja. Og så må du bake, for da har du spist opp mat. Ja. Si meg en ting, Berit. Ja? Det er spørsmål om, om å være tykkhudet her. Det er spørsmålet hvor mange lag menneskets hud består av. Er det ett lag, to lag eller tre lag? Menneskets hud? Ja, det er sånn som vi har på utsiden av oss selv. Ja, jeg skjønner. Ja. Ja, du vet det, ja. Er det spørsmålet? Ja, vil du heller ha et annet? Ja, du kan godt få et annet, for jeg synes det var så dumt det. Ja, jeg forstod ikke helt riktig. Nei. Dybden av spørsmålet. Nei. Da skal du få et annet spørsmål. Ja. Du, idiot... Ja, dette er ingen tiltal. Nei, jeg håper ikke det. Nei, idiot er et gresk ord som betyr noen ting. Og da er spørsmålet hva det betyr opprinnelig. Betyr det privatperson, spøkefugl eller asosial person som er utstøtt? Det kan godt være at det betyr noe helt annet enn det vi ofte forbinder med når vi hører på overføring fra Stortinget og sånn, vet du. Privatperson, legmann, var det første? Mm-hmm. Kan du tenke deg at det er det? Det opprinnelige... Den opprinnelige betydningen av ordet idiot. Mm-hmm. Det kan tenkes det. Eller det kan være spøkfull. Eller asosial person. Altså, jeg har lyst til å si at det der er helt idiot. Altså. Ja, det gjør ingenting. Nei, da må jeg bare gjette. Ja, gjør det. Det kan være at jeg er privatperson, vet du. Det kan jo tyde på det, ja. Kan det tyde på det? Ja, sier vi at det er det? Hva? Jeg får rett og slett si det, bare for å si noe. Ja, bare for å si noe? Ja. Da av og til var han flaks, for det var nemlig det. Ja, vet. Ja, du hadde nok en følelse av det. Okidok, da vant du faktisk tre solide lån. Ja, det var ikke det. Ja, og jeg håper du får gorrojern. Det var ja, ikke det. Elektrisk. Ja, det hadde vært alle tider. Ja, riktig. Fine greier. Flott, ha det bra. Jo, takk i like. Her kom musikken, ha det godt. Ja, hei. Altså, hun får et elektrisk gorrojern. Håkon Løberg på Kolsås, han har ringt inn til oss, og han ønsker da trekksele til huden. Ja, fint. Ja, veldig hyggelig at Berit får det gorrojernet. Så gjerne vært med å spise gorro hjemme hos henne. Kjeldrun Vold ønsker salongbord, 60 centimeter minst høyt, og har jernseng, som hun da kan bytte fra seg. Og Rune Hansen fra Aremark, han har slede med drag til hest, svart-hvitt TV, og ønsker seg eldre traktorhenger med tipp. Ja. Det er tirsdags Tivoli her. God kveld. Ja, god kveld. Helge ja. Jota. Hva sa? Helge Jota. Ja, velkommen. Takk. Hyggelig. Vi skal gjerne ha med enda en til hvis vi rekker det, men vi fryktelig gjerne høre for det første hvor du henter ditt plateønske fra, om det er fra 10 skudde eller fra 1 til 11. Jeg tar fra 1 til 11, ja. Ja. Jeg tror jeg er best. Jeg tar nummer 4. Nummer 4, ja. Den er brukt opp. Den er brukt opp, ja. Så er nummer 5. Du, ja, den er også brukt opp. Vil du ha, har du lyst på noe gammeldans eller tilsvarende? Ja, kan godt, ja. Jaha. Da kan vi så fortelle at hvis du sier 11, så får du en nordmørsreinlender spilt av Bjarne Liens kvartett. Ja, jeg tar 11. Ja, fint. Nå var vi litt grann veiledet her, men nå er det et. Vi bruker våre midler her. Ja, dine ønsker og behov og alt det? Jeg har en sånn
krukke, en leirflaske, fra 1862. Har du det? Ja. Ja. Veldig fint å stå og stemple 1862 utenpå. Hvor stor er den liksom i volym, eller i... Hvor mye rommer den? Rommer vel sånn 3/4 liter, tenkje? Ja. Dette er regelrett sånn feltflaske, eller... Ja, nei da, det er sånn vanlig gammeldags leirflaske med kork og... Ja, fint. Er den leirfarget, altså, sånn ja. Grå, ja? Eller, ja, grå, fint. Så eller, grå, litt rødskjær. Ja, riktig. Og så en sånn liten håndtak på den oppe på toppen. Jaha. Og der står det 1862 på. Ja. Ja. Du ringer fra, sa du? Løten. Fra Løten, ja. Da skal ikke jeg prøve å si noe mer om det, men det kan jo hende at flasken har vært brukt til sine ting på Løten. Ja, det kan jeg tenke seg. Kan tenkes, ja. Den har du, og den kan du gi fra deg mot hva for noe da? Du, jeg tenkte jeg skulle ha til sånn morabjelle, kanskje litt større type da, hit til det minste. Hva er det i den? Hva slags metall er det? Messing. Messing, ja. Ja, det behøver ikke være morabjelle, bare det er messing. Jaha. Skal du ha den på utenfor på inngangsdøren, eller? Inne? Nei, den blir jo stående inne til pynt, ikke? Å ja, det er sånn som du ringer til bords med, eller? Ja. Ja. Ja vel. Så det er jo håndtak på den da, liksom? Ja, det er det. Mm. Fint. Skal du bruke den faktisk sånn til jul og ringe forsamlingen frem til julebordet? Nei, det vet jeg ikke. Det kan jeg tenke sånn. Ja. Ja, nei, det er statslig med sånne ting. Ja. Ja, men det prøver jeg gjerne å hjelpe deg med, hvis vi kan. Ja. Skal vi bare da fortelle at Helge Jota på Løten har en leirflaske fra 1862, og ønsker seg en messingbjelle. Ja. Ja. Så stor som mulig da, kanskje? Ja, så stor som mulig. Ja. Ikke for stor da. Nei, men det skal klinge inn. Ja. Låt. Fin låt må det være. Fin låt må det være, ja. Du, tør du ta et spørsmål fra oss? Ja, det går vel an, da. Ja, det går vel an, ja. Nei, du skjønner det. Det får ikke være så vanskelig. Nei, jeg synes det er vanskelig både gjennom det her, men det går ut på følgende. Spørsmålet er, hvilket fjell er det høyeste i Europa? Er det Monte Rosa, Mont Blanc, eller er det Matterhorn? Det blir bare tipping. Ja. De er jo høye alle sammen, altså, men det er, la oss si at det er en forskjell på 200 meter mellom de tre i tur og orden. Ja. Og navn var det på, sa du? Monte Rosa, Mont Blanc, det er det fjellet hvor denne Mont Blanc-tunnelen går gjennom, eller Matterhorn? Jeg tipper på siste. Jaha. Du, det var ikke langt unna. Matterhorn er 4478 meter. Ja. Men det er Mont Blanc som er aller høyest, med 4810. Mens da Monte Rosa er 4638 meter. Ja vel? Ja, det er ingen av oss som hadde visst dette her, så det er bare... Det er flaks og uflaks. Ja. Takk for at du ville være med oss. Jo, takk for det. Fint, og da håper jeg inderlig at du får den klokka. Ja, får håpe det. Ja. Tviv øre, og ha det godt. Jo, lik med meg. På Trysil, hun har trompet og ønsker datamaskin, og det var det vi fortalte at Per Øyvind Iversen, Bulken, han hadde en datamaskin som han ville bli kvitt, og ønsket seg da trompet. Så jeg svarte til han, og så er det også til Rolf André Østrem fra Åkrehavn, som hadde det elektroniske spillet han ikke ville ha lenger, og ønsket seg togsett. Og Didrik Jøen her i Oslo, han har da Merklin togsett. Ja, men så fint. Oh, flott. En siste telefon rekker vi kanskje. Hallo? Ja, hallo, ja. Ja, vi snakker nå med... Elsebøen. Ja, fint. Som ringer fra... Roald Eidsvoll. Ja, det var det vi tenkte også, at du kanskje rykker derfra. Ja. Neida, men da vet hele verden at du ringer fra Roald på Eidsvoll. Ja. I hvert fall deler av verden. Ja. Ja. Du, den platen vi skal legge aller sist, kan du tenke deg å velge den fra... 1-11. Ja. Si et nummer da, så... Jeg husker ikke hvilket nummer som er ledig nå, ja. Nei, du, hvis du sier for eksempel nummer 3... Ja. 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 Da blir det nemlig vår kjære venn Frode Tingnes. Åh, så fint. Ja. Ja. Som skal spille sin egen Sambo Loco.
Ja. Ja, den er veldig lang, så vi kommer til å knipe den både for og bak. Ja, ja. Ikke Tingnes, men melodien. Ja, vel. Ja. Men derimot så vil vi høre med deg nå hva du ønsker deg da, vet du. Jeg ønsker meg en strikkemaskin. Mhm. Gjør du det? Ja. Er du flink? Det er du sikkert. Ja. Det kan vi diskutere, se da. Ja, men du er glad i å lage ting? Ja. Ja. Det er toppen. Hva strikker du? Ja, det går stort sett i alt som er da. Hva? Det går stort sett i alt som er da, sier jeg. Men så ønsker vi en strikkemaskin til litt større ting. Ja, er det sånn kjempe... Ja, for eksempel kjole og skjørt og sånne ting da. Ja. Ja. Det er fint da. Ja. Har du ting selv som du har snikket? Ja, det har jeg. Ja. Ja. Kanskje du har noen av dine nærmeste som også går rundt med plagg du har laget, det har du sikkert? Ja, det er ikke tummelig, nei. Nei, det er ikke helt tummelig, nei. Ja, det kan du si. Nei, heldig er den som har noen som kan strikke noen ting. Ja, ja. Som har strikket seg det lengste, kan man si. Ja. Ja. Hvor, en sånn strikkemaskin, hvordan liksom er den... Den må stå et sted hele tiden. Ja, det må den gjøre. Ja. Er det ikke mye bråk av den? Nei da. Nei. Det skal nok gå bra. Ja, det skal gå bra, ja. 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 Du, og så, hvem kan da, jeg tror den som måtte ha en strikkemaskin, får da til gjengjeld av deg? En bolvev, Monika-vev. Jaha. Den er... 65 centimeter brei da. Jaha. Og til denne veven så har jeg et stativ. Ja. Og så følger du med en rennebom. Ja. Så den er komplett og fin. Ja. Ja. Fint, så nå skal ikke du veve mer på en stund. Jo, nei, jeg skal veve med deg, men jeg har en annen vev. Da trenger jeg ikke to. Nei, det har du. Nei, ja, visst. Ja. Det er ikke nødvendig å... Å drive med stereoanlegg i form av vever? Nei, det er bare tullet. Ja, du høres veldig håndverksflink ut. Vel, vel. Ja. Men Else, ja. Vi er nødt til, før vi slipper til både en og annen her, å minne om at det er en adresse til... Ja, vi får ta den før vi slutter også. Det er da tirsdagstivoli, ja. P2, NRK 0340, Oslo 3. Ja. Kan du lure deg til å... Prøve å vinne tre lånt. Seks lånt blir det. Ja, det ligger seks lånt der også. Nå er jeg jammen overgikk henne selv. Else, tør du prøve seks lånt? Ja, jeg må jo prøve. Ja, det må du gjøre. Ja. Bare jeg finner et spørsmål, ja, så går det fint. Ja, det får være enkelt. Ja. Ja, det blir veldig enkelt. Du skal svare ja eller nei på følgende. Jaha. Nordland er landets nest største fylke etter flatinnhold. Ja eller nei? Ja. Ja. Det er det. Det er ikke nødvendig å reise opp for å undersøke. Ja, visst. Ja. Kjempefint. Takk skal du ha. Og da er det bare å la Frode Tingnes blåse ut sin trombone. Han har et horn i siden, om ikke annet til sine musikere, akkurat i øyeblikket. Takk skal du ha. Jo, takk skal du ha. Da takker vi alle som har ringt oss. Stengte tirsdagstivoli sine dører. Programleder var Gunnar Haugan, som fikk hjelp av Jannicke Tønnesen i studio. Produsent var Alf Tande Pedersen, og det tekniske ansvaret hadde Kåre Lund og Tore Brokerud.